Herre president, i denne saken så behandler vi en ny lov om utenrikstjenesten. Loven definerer formålet med utenrikstjenesten og organiseringen av utenriksstasjonene. Herunder personale, krav, plikter og utøvelse av myndighet ved utenriksstasjonene. Den nye loven regulerer de samme områdene som i gjeldende lov om utenrikstjenesten av 2002. Men det er gjort endringer, særlig når det gjelder definisjoner av ulike personellgrupper og plikter. Det er også gjort redaksjonelle endringer for å gi loven en logisk oppbygging, og så er språket modernisert. Den nye loven fastslår i likhet med gjeldende lov at formålet med utenrikstjenesten er å fremme norske interesser og yte bistand til norske borgere. I tillegg presiseres det at utenrikstjenestens oppgaver også innebærer ivaretagelse og støtte til norsk næringsliv i utlandet. Lov om utenrikstjenesten er av særlig betydning for å avklare de ulike personellgruppene på utenriksstasjonene. Det viktigste skillet går mellom utsendt og lokalt ansatt personell. Loven medfører en forenkling ved at benevnelsene fagtjenestemann og utsendt administrativt personell bortfaller og omfattes nå av samlebegrepet utsendt utenrikstjenestemann. Dette gir særlig utslag ved at flytteplikten er utvidet til å gjelde alle som er fast ansatt i Utenriksdepartementet som reiser ut for mer enn ett år, og således styrker det handlingsrom departementet trenger for å besette og disponere stillinger ved utenriksstasjonene. Lokalt ansatte ved utenriksstasjonene ivaretar et bredt spekter av oppgaver ved utenriksstasjonene. I loven vi vedtar i dag er det foreslått å fjerne dagens formelle begrensning der disse kun er å anse som administrativt personell. Det presiseres i den nye loven at de er ansatt direkte ved utenriksstasjonen. President, det viser en anerkjennelse av viktigheten av lokalt ansattes særlige kompetanse. Flytteplikten er en sentral del av utenrikstjenesten pålagte oppgaver, og ved denne lovrevisjonen får departementet det nødvendige handlingsrom for å besette stillinger på utenriksstasjonene. Det er også viktig at det er kommet på plass presiseringer knyttet til krav, plikter og utøvelse av myndighet for ulike personellgrupper i utenriksdepartementet. Så president, det er en enstemmig komité som står bak innstillingen til ny lov, og etter komiteens syn så vil endringene innebære en nødvendig modernisering av gjeldende lov og føre til administrative forenklinger.